Hei, hei folkens, og velkommen til ny Get Ready Me. Der jeg snakker generelt om litt om livet, men ja, det er lenge siden jeg har liten Get Ready Me, synes jeg. Men det er på grunn av at jeg har vært borte fra YouTube, og ja, dere skjønner. Så i dag så skal vi teste ut nye produkter fra Makeup Mecca. Disse her i hvert fall, de fikk jeg i dag i posten, så de her gleder jeg meg veldig virkelig til å teste ut. Og så er det produkter jeg har kjøpt i det siste som jeg har testet ut, men som jeg ikke viste på YouTube, så det skal vi gjøre da. Jeg ikke noe jeg har på meg en skjorte, men det er litt kaldt her på rommet nå, så da har jeg på meg min russegenser. Siden jeg har vært russ i år, og nå er dessverre russetida over. Så ja, jeg tenkte vi kan starte. Let's go! Når jeg bestiller fra makeup, har jeg kjøpt en ny beauty blender. Så jeg tenkte at vi kan starte med bryn. Så i det siste så har jeg brukt Makeup Mecca sin browser. Jeg kjøpte meg nyen, men dette er uten farge. Så den gleder meg til å ta opp det som jeg bruker. Så for å aktivere den, så bruker jeg bare Maxi Fix Plus. Det er liksom rester av den, så da liksom bruker jeg det. Og til å gjøre mine bryn, så bruker jeg en stund hos den her, og da har jeg gjort den pennen fra NYX. Og så altså en brynspenn, men den bruker jeg noe sjelden. Så nå står vi... Det er sånn jeg har likt å gjøre mine bryn i det siste. Og sånn kommer jeg å gjøre mine bryn. Også til liksom... Jeg føler når jeg gjør mine bryn, så er jeg veldig, veldig, veldig fokusert. Men jo, mest sannsynligvis når dere ser det videoen her, så er jeg mest sannsynlig sommerferie. Og det vil si at jeg er ferdig med VG2. Det er sykt. Jeg vil si at tiden har gått insane fort. Liksom, jeg er ferdig med barn- og ungdomsarbeidereksamen. Jeg hadde den 6. juni. Som er dere som har sett i vloggen og sånt. Og så har jeg vært til russ også. Det er sykt, holdt jeg på å si. Jeg må passe på klokka også, fordi... sliter jeg litt, så... Men jeg tror jeg rekker det. Sånn. Sånn er jeg brun. Og det er sånn, det er fyldig, fordi jeg får jeg bryna, så jeg slipper jeg ikke fylde det inn. Og det er liksom, sånn bryn kommer jeg til å gjøre på sommeren. For det er så naturlig og... Men ja, det er sykt. Jeg skal lage en video på... min russetid, så det kommer på kanalen, jeg bare vet ikke når. Det er liksom, jeg vet ikke hva jeg skal si i den videoen, fordi det er såpass mye. Sånn har jeg gjort mine bryn. Jeg synes at de er veldig fine, og jeg liker den metoden der. Men ja, jeg er ferdig med russetid. Som sagt, jeg vil lage en video der alt taler om min russetid. Men sannsynlig så kanskje jeg må dele det opp i to deler. Hvem vet, kanskje jeg må det liksom. Men det får vi se når vi filmer det, så... Planen min er jo å filme selvfølgelig snart. I det siste måneden så har jeg vært veldig glad i den her. Jeg tror jeg brukte den siden april. Det er Maybelline sin Instant Anti Perfective 4-in-1 Glow. Jeg får en 01 Clear, nei, Light, ikke Clear, Light. Og de fargene her er litt sånn rare. Så hvis det er liksom veldig bleik. Ok, den ser ikke så ut, kanskje litt sånn, ja. Denne fargen her vil si passer meg perfekt. Det er på en måte jeg vil si det er litt en veldig en CC cream for meg, en BB cream. Den bare jevner hudfargen din, og så føler jeg at jeg får liksom glød i huden. Og når jeg blander med en annen glødende foundation fra Everlane, så synes folk at huden min er så fin. Og hvordan spør, hvordan får du så veldig fin base? Og det er på grunn av den her. Og den ble jeg selvfølgelig influenset av TikTok, eller på TikTok. Men ja, vet du hva?
Og helt ærlig, jeg savner å lage Get to Ready Smooth. Det kanskje jeg skal bli flinkere på det her på YouTube. Jeg har laget Get Ready Smooth selvfølgelig på TikTok, som de som følger med har fått med seg. Og så legger det seg så veldig fin å se på den fine gløden, ikke sant? Og jeg har liksom akne, nå har huden min roet seg litt mer ned. Jeg hadde skikkelig aknehud for 2 år siden, skikkelig for 2 år siden på sommeren, det var ille, ass. Jeg var så ukomfortabel med å gå uten sminke. Sånn, måtte jeg på sminke, altså på ungdomsskolen hadde jeg også akne. Og da måtte jeg liksom gå, jeg kunne ikke gå til ødegjøret uten å ha på noe sminke, da. Og så er jeg veldig glad at jeg har så fin, jeg vil si jeg har fin hud, selvfølgelig har jeg ar og sånt, men det går fint. Selvfølgelig jeg har noen dårlige perioder med huden min, og da, men det er komfortabel med helt fint med. Så er det concealer. Jeg kjøpte meg en ny concealer, ikke for lenge siden, det er Revolution, og den er veldig matt. Men jeg vet om jeg vil ha den da. Jeg tror jeg bruker den, men den er liksom, ja, ta så mye, fordi den er veldig lys. Sånn, vi lysner noen partier i huden. Jeg har den før, og jeg synes at den er veldig god, og den dekker den veldig fint, så da tar jeg... Jeg har en del concealer her, og da lurer jeg på hvorfor i helvete kjøpte den jeg, fordi jeg er en person som liker å se sine produkter. Men Beauty Blender Team Makeup Makeup synes jeg er veldig bra. Men i dag så går vi ikke ha concealer på lukket. Jeg vil ikke ha noe øyenskygge, men den er veldig matt. Concealer, og den lysner uendelig bra, men i dag vil jeg ha sånn skikkelig lysende concealer nå. Altså, jeg satt i Spanien snart. Og da blir den her litt lys. Ja, er ikke så jævla brun. Og tenk på liksom, ja, jeg har fått litt hard i fjeset. Det kan være litt siden, da. Så den her blir kanskje best på vinteren. Så den her lysner veldig, veldig bra. Og det er faktisk lenge siden jeg har brukt foundation. Men hvis jeg for eksempel starter på fest, bursdag, da er det det jeg bruker som foundation. Og til hverdag så bruker jeg, i hvert fall nå på sommeren, så bruker jeg ikke noe for form for foundation. Det er ikke ordentlig spørsmål, men ja. Men så skal jeg starte å lage en video om russetiden min. Men så synes jeg skal snakke om, jeg var jo med i konsept, altså gruppe, jeg var ikke på noen buss. Så jeg skal snakke litt om det, hvordan det var. Jeg var jo rullet med en gruppe. Jeg hadde sånn kjæreste i russetiden. Det jeg tenkte å snakke om i denne videoen nå. Det er en, den var en spesiell erfaring, hva kan man si. For å si sånn, de som ikke skjønte, så er jeg ikke sammen med den personen. Men som sagt, vi er veldig gode venner og sånt. Men jeg kan si at det er sykt at vi har over halvveis i 2023, og betalt til oss har vi i desember, liksom. Det er sykt. Jeg mener det. Jeg synes jeg er fattig, altså. Jeg kan fortsatt ikke tro det, men på ekte, liksom. Nå tenkte vi å bruke kremblomster, og da er jeg veldig glad i Make It Make Us. I dag så bruker vi en som er litt kalle. Nei, det skal vi... Hva er det jeg driver med? Vi skal jo teste disse her. En kremprodukten til Make Makeup. Så da tenkte jeg vi tar bronzeren, Shady Brow. Hørte at den er veldig sånn kald. Og det lurer hvordan den blir. Så det er veldig skikkelig dup, eller jeg vet ikke om det er dup, men veldig pakkende, veldig dup til Charlotte Tilbury. Så det er liksom on og off. Og ja, du må presse. Det er ikke mye produkt i den, det kan jeg ha lov til det. Jeg vet ikke hvordan jeg skal gjøre det. Jeg vet ikke hvor pigmentert den er i gang. Men fargen synes jeg er her, og jeg vet som sted, jeg bruker kost, så jeg bruker Beauty Blender, men vi prøver med kost. Åh, fy faen, den er så fin å blende. Den skal ta smør, og jeg liker å bruke kremprodukter til å blende, altså sånn, bronzer og sånt, med en Beauty Blender. Altså, fargen synes jeg er veldig fin å smakte på det. Og det trenger veldig sånn... Jeg vet ikke hvor mye jeg trenger. Det er et annet spørsmål. Men jeg har hørt at den er ikke bra å påføre med Beauty Blender, derfor jeg gjør noe med... Hva synes den
Lasa er mye bedre med en kost, da. Det er litt sånn... Ja. Kanskje jeg trenger... Ja, jeg tror jeg trenger mer, men jeg har lyst til å ta litt sånn... Røster her... Her. Den er veldig kald i fargen, synes jeg. I hvert fall på min. Den er veldig kald, og det, jeg liker kaldere... Krem, ja. Litt farlig på nesa, det må jeg gjøre da, i hvert fall før. Men... Lasa er fint. Det synes jeg. Så fargen, det er veldig dårlig utfall av det, dessverre. Det er dessverre dårlig utfall av det, men fargen Shady Brown er veldig fin. For meg, de som er kanskje veldig mørkt, sånn. Mye mørkere meg. Kanskje blir litt for lys. Men for meg, passer den perfekt. Så er det blush, og den har jeg fargen Peach Pink. Dette er blush. Den ser jeg heter Creamy Wand. Det er fargen Peach Pink. Se da, sånn farger vi til. Skikkelig Barbie rosa. Sånne farger, sånne peach farger liker jeg å bruke på sommeren. Og jeg liker å ta litt høyere opp for å få liksom løft. Nei, men fy faen, den fargen. Ta litt å se på den. Men ja, som sagt, jeg tror ikke det som jeg liker jo ikke å påføre sånne creme blush og bronzere med beauty blend. Jeg føler det suger på min produkt. Jeg vil at det skal liksom synes, men fy faen, den er pigmentert, eller den er veldig sånn naturlig. Jeg liker på sommeren veldig mye blush, men jeg må bare blende det litt sammen. Men jeg synes det blir liksom, fint nesten å bare rette med concealer på så det ser litt ryddere ut, selvfølgelig. Så hittil, den synes jeg er sånn dritfint, kanskje. Jeg liker å ta litt mer, jeg. Men jeg liker veldig mye blush. Jeg er veldig glad i blush. Sånn, før så, når jeg begynte å synke, så hatet jeg blush. Men nå, jeg tror jeg har blitt eldre, så synes jeg at det er veldig, veldig fint. Men jo, det med 2023. Året mitt startet, vil jeg ikke si, så veldig, veldig bra. Så nå er det da highlighten on. Highlighten er liksom, kommer det til å bli for mer? Kommer det til å bli fint? Jeg vet liksom ikke. Nå se. Åh, fy faen, det blir kanskje litt mørkt, det. Men i det siste så har jeg vært veldig... Hvordan står jeg på for det? Nå har jeg kanskje hatt på fingrene da. Ja, den liker jeg å ta på fingrene. Da blir det mest effekt. Den highlighten er så pigmentert! Sånne highlighter liker jeg å ta på litt sånn... Med beauty blender. Ja. Bare blende litt med det sånn. Men den gir så fin glød. Ok, highlighten liker jeg å påføre med fingrene, synes jeg er best. Men hittil så synes jeg det er veldig, selvfølgelig, dette må jeg sette med pudder etterpå. Men nå så tar jeg bare rett opp med concealer. Da tror jeg bruker den her. Den tørker veldig fort, så det er forsiktig med den. For å få rette litt opp, så synes jeg den er litt... Det prøver jeg. Sånn. Men jeg synes, jo. Året mitt var veldig tungt. Starten av året da, så var det veldig tungt. Jeg hadde det ikke bra med meg selv. Jeg hadde skikkelig, jeg er ærlig her. Nå er jeg veldig ærlig med det, men jeg har ikke sagt det på sosiale medier. Jeg hadde det jævla tøft. Skikkelig tøft. Starten av januar. Skikkelig tøft, som sagt. I starten av... Ja nå, og det tror jeg er familiemerka, vennemerka, ekskjærestemerka det. Og så slutten av, så ble jeg som før invitert på en fest i slutten av. Jeg festet veldig mye i starten av året, veldig mye festing. Helt til å ville dra på fest, folk på en måte glemme mine problemer, som selvfølgelig ikke var sunt. Så jeg synes det var litt sånn, bare så snakket jeg med kanskje venner. Ja, nei. Jeg vet noe ikke. Det var litt sånn tøft for meg. Og så tok jeg det, så var det litt sånn, da sa jeg til sykehuset, sa vel litt sånn i desember i sykehuset, at jeg ville bli henvist til en psykolog, for jeg følte jeg... Da bruker jeg forresten prøver et forsøk med Make Magazine Hello Pretty Glow Powder Foundation.
Ja, jeg vet ikke om jeg kan eller ikke da. Det er litt enkelt da, det er sånn... Jeg liker meg ikke mer at jeg har lagt protein powder i det siste. Dekker med pudder. Jeg tror det her liker jeg best som en highlighter enn som et pudder. Egentlig det blir for glow for meg. Kanskje det blir perfekt med sånn til for hud. For å være ærlig, fordi det her liker jeg best som... Som sagt, som en highlighter. Det blir liksom for glow for meg. Og disse produktene her liker jeg også å bruke, og måtte selvfølgelig teste ut med andre produkter. Så jeg tror kanskje jeg skal nevne inn i vlogg eller noe sånt, og hva om de produktene. Men som sagt, jeg hadde det veldig tøft. Nå var det, nå startet det. Januar. Så jeg ble henvist til en psykolog på sykehuset. Hun, jeg var veldig fornøyd med henne. Men så var det sånn at vi fikk en, jo, snakket litt sammen. En veldig bra team. Jeg synes hun var den psykologen som synes jeg er veldig bra. Og det var liksom min første psykolog. Jeg har aldri gått til en psykolog før. I det hele tatt, ikke i barndommen liksom. Jeg har aldri gått til en psykolog. Så liksom, jeg visste ikke hva jeg gikk til, så tenkte bare, ok, jeg var ting jeg ville si liksom, at jeg hadde det tøft, og ja, og så fant jeg ut av henne at jeg, nei, det, altså det du snakker, sier her nå, det ser ut som du har depresjon. Veldig, på den tiden der, så hadde jeg veldig dyp depresjon, og jeg bare, nei, det gir ting i noen mening, hvorfor jeg har det hatt så tøft, jeg, ja, det er sikkert bare min depresjon som var det sånn, tuller meg hvert år, at har, men så var det liksom mer da. Så ble jeg, så maste hun psykologen på fastlegen min, at de kunne bare purre på DPS-en, og det gjorde det, og så etter en uke, eller etter noen dager, så fikk jeg time hos DPS, jeg var veldig fornøyd med psykologen, jeg har gjort en fortsatt psykolog, veldig fornøyd, jeg fikk hjelp, og det han sier også at, nei, det ser ut som du har depresjon, og så går vi andre ting, som fyller skjema, sånn de kan se hvilken hjelp jeg kan få hos dem, da. Og da fikk jeg altså vite at jeg hadde spiseforstyrrelser. Det er jeg heller ikke i sjokk over, fordi de har slitet med sin ungdomsskole, egentlig, med spising og sånt. Så jeg synes at alle ting jeg spiser, så jeg ble liksom, hadde sånn mild bulimi, og har det liksom fortsatt. Så... Jeg er veldig glad at jeg gikk til en psykolog, at jeg hadde snakket om mine problemer, sånn at jeg ikke gikk utover familie og venner, fordi mine problemer gikk jo utover venner, familie, ikke kjæreste. Da tenkte jeg på, nei, vet du hva, dette orker jeg ikke lenger. Jeg hadde en episode med meg selv, at jeg, det ble så tungt for meg, at jeg hadde skikkelig selvmordstanker. Det er liksom selvfølgelig trist å tenke på, men jeg har gått ut av den, jeg har lært, og det er det viktigste. Jeg vet hva jeg skal gjøre når jeg er i den situasjonen her, hvis jeg skjønner. Så jeg kan si at jeg hadde det tøft, det vil jeg si. At jeg nesten tok livet mitt, at jeg, og da skremte jeg jo mine venner og familie med det, holdt jeg på å si. Jeg sendte henne meldinger, jeg skulle dra på fest den kvelden, og så sendte hun meg, du, sorry at jeg sier dette her, men jeg har det veldig tøft, jeg vurderer å ta livet mitt i sted. Og da ringer alle sammen meg selvfølgelig på telefonen, og det dummeste jeg gjør da, da skrur jeg mobilen min, og ikke gjør det, for da kommer jeg hvertfall dine nære og kjente holdt deg på å se, tro at du faktisk er død. Så... Jeg hadde det veldig tøft, jeg har noe mye bedre selv, selvfølgelig, jeg har mine problemer også. Fortsatt, jeg går til psykolog, jeg snakker om mine problemer, at dere vet det. Men nå har jeg tatt på litt en pudderbronzer, den fra Lovely, og fy fan, den her lukter så godt. Min første bronzer jeg har, jeg starter med sminke, og så er det Tarte Sin Exposed. Den er så fin naturlig, den er ikke så pigmentert. Så du kan liksom, så ja, jeg har det tøft, veldig tøft, dessverre. Men som sagt, når det går ut til venner og familie, så tenkte jeg, nei, det her må jeg få til å gjøre noe med.
Og det er derfor jeg var egentlig liksom borte fra YouTube på sosiale medier, at jeg var ikke så aktiv, for jeg syntes det var litt vanskelig å snakke om det. Og så møtte jeg jo selvfølgelig en fyr i vinter, og det var sånn slutten av januar egentlig. Vi hengde litt med han, og så holdt vi på litt, og ble vi sammen. Og nå har vi selvfølgelig først slutt, men vi er veldig, veldig, veldig gode venner. Vi har kontakt, eller sånn delvis kontakt, vi har felles venner, og det blir sånn at det har vært jævla rart om jeg hadde plutselig bare blokket han. Men, det, ja, vi møtte en fyr, vi hadde det veldig fint, men jeg tror russetiden ødela der med forhold, og det er veldig trist. Og det var kanskje litt dumt av oss at vi gikk i forhold sammen rett før russetiden, sånn en måned før. Det var veldig dumt. Det er en ting jeg ikke vil anbefale. Ja. Men nå skal vi ta på beste settingsplan jeg har testet i mitt liv. Jeg skjønner ikke hvordan jeg har... Altså, jeg har ønsket meg lenge, liksom. Jeg skjønner ikke hvordan jeg har klart å leve uten det, fordi sminka sitter hele dagen. Jeg var ute natt i 17. Tok på meg, matchet fisk, blir så urban casing. Sminka så ut som det samme som jeg gikk i døra. Sånn, på ekte. Så fin var den. Så... Nå skal jeg møte en kompis og en venninne for å kjøpe gaver til våre to venninner. Så jeg vil at den sminka her skal vare litt av god tid da. Så det er ikke noe stress med. Men jo, så jeg hadde det tøft. Jeg tenkte å lage en video på hvordan halvåret mitt har vært. Med tanke på psykisk helse. Og jeg synes at psykisk helse er veldig viktig. No joke liksom. No joke. Men jeg tenkte vi kan oppsummere, før den der trekker litt inn, så kan vi oppsummere på disse produktene her. Make Mecca er så dritflinke på kremprodukter. De vet hva de gjør. Jeg elsker liksom kremprodukter til Make Mecca. Jeg har lagt i kremblushene. Make Mecca er så veldig flink på kvalitetssminke, men det er billig, hvis du skjønner. Så jeg synes det er veldig sånn, du kan bygge opp til en veldig sånn veldig av det synes, men du kan også bygge til en veldig sånn lett dekk. Og det liker jeg veldig godt, så det her kommer jeg bruke mye på sommeren. Highlighten er dritfin, den er ikke sånn skikkelig sånn lys highlighter, så hvis det blekker meg, styrker jeg. Men det siste på sommeren så kommer jeg til å like disse produktene. Nei, fy faen, det her anbefaler på det sterkeste. Så jeg angrer ikke et sekund at jeg kjøpte disse produktene her. Så hvis de er på salg, jeg pleier alltid å kjøpe produkter på salg på Make Mecca, for de er ofte salg. Jeg vil faktisk anbefale disse produktene her på ekte, liksom de er så gode. Men ja, dessverre, som sagt, jeg var, altså, mitt forrige forhold, så var jeg sånn veldig i starten av det, så var jeg skikkelig sånn, ny forelse, og dere vet hvordan ny forelse er, fasen er, dere vil være med en person hele tiden, vi bruker hele tiden med dem. I starten av forholdet, så var vi, når vi holdt det på, eller var liksom kompiser da, venner, så var vi sammen hver jævla eneste dag. Han dro til der, han bor på bygda, dro her til SM, og det tar liksom nesten en time til å kjøre, eller ikke en time over, det har ikke en time å kjøre fra dit jeg bor, der han bor, han kom fra, til hit jeg bor. Det har lyst til å ha 40 minutter, men fortsatt, det er langt avstand. Jeg var mye sånn, og liksom, når vi russet til jeg begynte, så var jeg basically bare sånn, for det ble bare naturlig at jeg skulle være som han. Etter rulling, etter vi var sammen, og ja, og jeg dro også midt i uka liksom dit etter skolen, selv om det tok liksom en time for meg. Men jeg gjorde alt for det forholdet skulle fungere, men dessverre, noen ganger så er det sånn at kanskje det er bedre at vi er venner, den perioden der liksom nå. Jeg er fortsatt glad i han, ikke noe mot han, vi er ikke mot hverandre. Det er ikke skjedd at han har vært utro, eller jeg har vært utro, eller... Du skjønner, selvfølgelig er det noen rykter opp på gang at... Alexandra, jeg har hørt at han du har vært sammen med i 3 måneder har vært utro med deg. Jeg tenkte, det der er ikke sant, for jeg kjenner den gutten her. Jeg vet hvordan han er som person. Ja, så...
Og vi ble jo sammen på valentinsdagen, og det er veldig søtt, synes jeg. Han er verdens skjønneste menneske. Skjønneste gutt som har vært med. Og jeg skal ikke liksom bare kontrollere nå etter forholdet at han ikke kan gi med jenter, at han ikke kan dra ut eller feste med sine kompiser, eller kan ha guttehjem med sine kompiser. Jeg orker ikke være den toksikken eksen, hvis dere skjønner. Og jeg, han synes altså at jeg får lov til å være med andre gutter, være med folk, andre folk. Og denne sommeren her, vi er liksom nyter litt i livet, hvis dere skjønner. Vi var med gutter her og der. Dere skjønner. Og jeg selvfølgelig etter bruddet så har jeg vært litt med folk. Jeg er over han. Jeg er ikke noe lei meg. Men de første ukene, de var de tungeste ukene i mitt liv. Det var så tungt. Og gjennom han så har jeg også blitt kjent med mange fine, flotte mennesker, så jeg er veldig god venn med den i dag. Gjennom han så har jeg blitt kjent med fantastiske mennesker, og som er fortsatt venn med Joy. Så vi har ingen mot hverandre i det hele tatt. Jeg tror jeg tar på mascara, og så kan vi snakke litt om andre ting. Se på forskjellen. Se på forskjell. Jeg bruker liksom Maybelline Lash Nails'ene i waterproof. Bare se. Helt sykt. Ja, denne videoen her har jeg filmet i sommer. Og som dere ser så har jeg gjort klippet, da det ser litt forskjell. Jeg skulle filme slutten av videoen av de produktene jeg testet, de produktene her jeg testet ut i denne starten av videoen. Kamera kortslutt holdt jeg på å si. Og så da fikk jeg snakke om hva jeg syns om dem. Og så skulle jeg filme for i sånne hva jeg syns om produktene, så rakk jeg det ikke. Men disse her har jeg testet nå i et halvt år. Og jeg elsker dem, folkens. De er så fantastiske produkter. Jeg elsker bronzer dem, som i fargen Shady Brown. Den er bare så fin naturlig. Du kan bygge opp til naturlig liksom, fin cream bronzer, eller sånn veldig, veldig syrlig, veldig sånn markert bronzer, da. Så det liker jeg med det produktet her, og så er jeg har ikke testet Charlotte Tilbury sine produkter, da. Men det er sånn pumpe, og det er liksom, det kommer ikke for mye produkt, det er ikke pigmentert, det er liksom perfekt pigmentasjon for meg, da. Og blushen, elsker jeg, min favorittblush i det siste har vært den her. Blush Creamy One, de fargen Peach Pink, perfekt blushfarge, elsker den blushfargen. Og sånt, og highlighten, elsker den veldig, veldig godt. Så på sommeren brukte jeg veldig mye disse produktene her. De var mine sånn favorittprodukter på sommeren. Og jeg synes at de produktene varte veldig lenge på huden min og sånt, og når jeg matta huden min med pudder, løspudder eller vanlig fast pudder, så man de produktene. Og til å blande produktene med andre kremprodukter, de var veldig fine. Så hvis du har vurdert lenge å ha kjøpe de her, det burde du gjøre. De er best selger liksom på Make Mecca. Det er ofte salg på det, så hvis det er salg på det, bare kjør på. Disse her er helt fantastisk, synes jeg i hvert fall. Og jeg skal bare si også at i denne videoen så snakker jeg om et forhold jeg var i russetida, og litt om russetida. Og det var jo vel sånn, jeg har filmet en video vel sånn midten av mai. Da ble det slutt, og med meg og Christer da, som han het. Og da hadde vi kontakt, men da har vi ikke det lenger kontakt. Jeg har ikke kontakt med hans familie, jeg har ikke kontakt med hans venner, jeg har ikke noe med han å gjøre i det hele tatt. Så det har vært selvfølgelig tøft å gå gjennom det, men så har jeg står her da og har mye bedre med meg selv nå. Men jeg tenkte, det å ha kjæreste i russetida, det tenkte jeg å snakke i en video om det, fordi jeg skal snakke om hele russetida snart. Jeg vet ikke om jeg tenkte å filme den i desember eller januar, det får vi se på. Men sannsynlig så kommer den på nyåret.
vil jeg tippe. Den videoen vil jeg egentlig poste på søndag eller på mandag, så prøv å få den ut på søndag. Men neste uke så poster jeg første program, så det gleder jeg veldig mye til. Jeg vil bare si at jeg har ikke postet sånn regelmessig på YouTube dette året her, var fordi jeg har hatt en veldig tøff periode med meg selv, og har vært veldig langt nede dette året her. Jeg tenkte at jeg skal ha en recap av 2024, og da skal jeg snakke litt med året mitt. For jeg føler at dette året her trenger en video om det. Forklare hvorfor jeg har ikke vært så aktiv på YouTube og sånt. Jeg har hatt null motivasjon til å filme, har jeg gjort, men jeg hadde null motivasjon til å reagere. Jeg har hatt litt sånn en veldig tøff periode. Jeg har hatt bare nedover bakker, faktisk. Men så har jeg hatt null oppoverbakker. Det var veldig små oppoverbakker, men de fleste har jeg vært litt sånn veldig langt nede da, dette året her, dessverre. Og jeg er sånn person som liker ikke å skjule det for på TikTok, eller på sosiale medier generelt. Og jeg har vært åpen ærlig med venner, familie og sosiale medier, at jeg har gått til en psykolog i dette året her. Og det tenkte jeg å snakke litt om faktisk det videoen der da. Jeg har det fortsatt ikke bra med meg selv lenger, men jeg vet mine verdier nå, jeg vet hva jeg vil i livet, jeg vet hva som var bra for meg da, og det visste jeg ikke for et 12 år siden for eksempel, eller i starten av året. Så jeg skal snakke mer om det her igjen i en video, men sånn som kommer slutten av desember. Men nå gleder jeg meg til å filme masse vlogs der i desember, og til Vlogmas gleder jeg meg med mye planer. Dette året her har jeg formet meg skikkelig for Vlogmas, at det året her skal være skikkelig Vlogmas år for meg da. Fordi det var til perioden startet vel sånn i fjor i desember, og da jeg filmet Vlogmas, men jeg var ikke så aktiv på YouTube da heller. Så dette året her så har jeg liksom kjøpt 3 julekalendere. Jeg steppet hjemmet litt opp. Tenkte ta liksom, gjøre noe i de vloggene her, eller snakke om ting og ting som jeg har vurdert å snakke masse, mange, mange måneder nå. Men jeg prøvde å filme vloggen, men så har det ikke funket helt liksom. Men denne uka her, eller neste uke som kommer da, så skal jeg poste noen videoer før vloggen jeg passer. For jeg vlogger fra sånn, noen Get Redmi's, tror jeg. Og så, jeg skal ikke avsløre hva slags video jeg filmet i det siste. Og så er det unboxing, og ja, dere skjønner, så det blir mye sånne ting da. Så jeg håper dere likte den GTRM. Jeg måtte avslutte den her videoen. Jeg måtte avslutte videoen på en god måte og bare snakke om den da, som dere vet det. Og så snakkes vi med sånn i neste video, som jeg får håpe snart. Så, vi snakker videoen.